Hallo alle sammen, Epic App Heia her. Og jeg vet jeg gjorde noe sånn drive-in RPG-greie. Jeg vil bare si at jeg kommer ikke til å fortsette med det, på grunn av jeg har funnet en annen mod jeg har veldig lyst til å spille i scenen for. Det heter Jogbox. Hvis vi ikke tar feil, så er det Jogscast som har laget det. Jeg vet ikke hvem Jogscast, men det blir Jogscast. Jeg har bare funnet denne her nå. Altså, jeg har bare startet Jogbox i Technic Launcher. I grunnen til at jeg gjorde det er bare, jeg har veldig lyst til å lage en serie ut av dette her nå. Og så er det lettest å starte opp her nå. Pluss at da får jeg kjøre i gang en litt eldre versjon av Minecraft. Så jeg kommer til å kjøre i gang denne serien med versjon 1.2.3 Minecraft da. Så det er litt eldre versjon. Men det synes jeg er litt bra, på grunn av jeg liker litt eldre versjoner av Minecraft også. Veldig mange gode versjoner av Minecraft, vil jeg si. Nå er det sånn at jeg egentlig ikke støtter Technic Launcher. Men som sagt, Jogbox er vel laget av Jogscast, og jeg synes bare at denne modden er veldig bra da. Så selv om jeg ikke liker Technic Launcher, så gjør jeg det bare her nå på grunn av dette her nå er en mod som jeg synes er fantastisk. Bare se her! Allerede kom til et hus. Shuba og Ravi Kaparia. Her er jo Kaparia. Kan jeg høyreklikke på det? Her får man med en bok og masse sånn armor og sånt. Jeg har bare 3 liv. Det er litt sånn dumt. Hvis du ikke ser, kan jeg få lov å komme inn? Her ser dere at det er kiste her nå. Så hvis det åpner dem, så ser dere at det er locked chest. Det liker jeg, på grunn av i denne modden så er det sånn at du kan ikke stjele ting da fra folk. Han her nå, det går rundt og arbeider og sånt og gjør det. Jeg startet en jungel. Litt sånn greit, jeg trenger litt tre. Så da kan jeg begynne å hogge ned tre og... Wow! Og så kommer alt ned. Det er det jeg elsker med denne mannen, er at han har... at du tar ned ett tre på ett slag. Bare se da, har nesten en stack med wood allerede. Det er jungle wood, men... akkurat nå, med denne mannen jeg hadde her, så da er det deilig å ha jungle tre i stedet for. For bare se da, det regner wood! Hahaha. Så jeg må bare si at dette er en av de beste moddene. Jeg har egentlig ikke sett så mye av han. Det var bare, altså, jeg startet så vidt litt sånn små greier med modden. Det vil si, jeg har prøvd bittelitt av han. Og det vil da si at jeg har startet en verden. Jeg har ikke sett noe særlig av verden den. Jeg har bare startet en verden. Se, jeg har 3 eple. Det er jo fantastisk. Jeg er glad at det er en versjon av Minecraft som har eple i seg, på grunn av at det er litt lettere å få tak i mat, i hvert fall nå i begynnelsen. Skal jeg kanskje ta... Au! Ku trenger jeg. Jeg trenger ikke å lage Q-tips, men jeg trenger Q på grunn av at det er Q-et. Ja. Bare se, her er det veldig mange hus. Så ser det ut som jeg spawner nesten i en by allerede. Akara Oilia Oilia Population 10. Så det er 10 personer som bor her. Hallo. Se her da. Her sier det navnet mitt. I'll be right there, Epic Fire. Det er så... Wow! Her var det et kiste som... Kan jeg ta og... Nei, jeg kan ikke... Hvorfor kan jeg ikke ta ut noe? Oh my gosh! Så her kan man... Jeg tror det går an å trade med folk. Kan jeg høyre klikke på dere? Her vet du! Her står det... We buy...
Nå kan jeg selge, og så får jeg penger. Nice! Se da, nå kan jeg tjene litt penger, og så kjøper jeg wood, vet du. Det som er lettest å få tak i. Så da kan jeg tjene masse... jeg fikk en... sølvgreie der nå. Her kan jeg kjøpe... Complete Indian Scroll. Masse stil man kan kjøpe da. Men jeg er out of... De er tom for masse av det da, men... Noen andre kan trade med. Ok, possible housing. Your reputation is not sufficient to purchase village scrolls. Ok, jeg har ikke peiling på hva dette her nå er, men... Kan hende jeg kan kjøpe med... inn. Jeg har litt lyst til å kjøpe dette her nå. Titanium-tingene dere selger. Men... Hvem av dere er det som selger det? Det var hotet. Her kan du kjøpe... Brick mold, ok. Jeg kan kjøpe masse forskjellig, ser jeg. Jeg kan kjøpe da... Complete Indian Scroll, hva er det for noe da? Jeg har ikke peiling på hva dette her nå er, men... Village leader, okay, this rich may employs the majority of villagers and owns most of... Jeg tror jeg kjøpte min i byen. Tror jeg? Okay. Like greit. Ja, det er litt å kjøpe med noe. Jeg vet ikke hva denne her nå gjør, men jeg tror jeg går og kjøper meg litt mer... Får til litt mer wood. Jeg har i hvert fall litt penger. Kanskje jeg skal gjøre det, bare ta ned masse sånne trær, og så tjene jeg masse penger, egentlig. Kanskje det er det jeg skal gjøre. Får bare vente og se. Jeg skal i hvert fall ha wood. Jeg vil ha wood. Jeg vil bli rik. Jeg skal bli rik. Der ser jeg mer villages. Skal vi se da. Jeg kan... Nei, det var ikke en village. Det var bare sånn. Så nei, jeg må få lov å si at jeg allerede elsker dette her nå. Jeg liker litt sånn her nå, ting der det blir lagt inn litt mer bygg og sånt. Det er det jeg elsker. Det er faktisk det, hvis jeg skal spille mods, så er det det jeg helst har lyst til å gjøre, er bare å spille mods der det er veldig mye nye ting, som for eksempel... nye personer og sånt. Grunnen til at jeg ikke vil spille Divine er på grunn av at jeg synes at det er, altså, det er veldig mange nye mobs, det liker jeg, men jeg synes ikke det var noe sånn særlig mye nye bygninger, så det betyr så klart mobs og sånt, det er helt sikkert morsomt å utforske, men jeg vil utforske nye land, altså, ok, det var nesten det samme som Feed the Beast, bare med litt andre personer, og Feed the Beast er noe som vil komme fra oss om forhåpentligvis ikke alt for lenge. Og da synes jeg at det blir litt dumt å kjøre masse forskjellige Feed the Beast ting. For jeg vil ikke bare spille Feed the Beast, jeg har lyst til å oppleve andre ting, og nå tok han der noen settlingsene mine, men det gjør ingenting. Jeg skal starte tjene med penger igjen nå. Så du kan bare, se da, her har jeg XP. Jeg har jeg har 6 XP av 7. Hva det vil si? Betyr det at jeg vil snart level opp det da? Her er jeg i hula. Ok, jeg vet ikke hva det ser ned i hula, så... Skal vi se da. Skal jeg opp her? Ok, det er bare en, men... Får jeg XP av å hugge ned trær, eller? Skal vi se da, kanskje jeg skal... Jeg får være XP av å drepe dyr, så hvis jeg dreper en ku til, så går det helt sikkert nok opp i level. Der, vet du! Gikk opp i level. Og nå er det score 15. Ok, går det opp i level nå? Det forstår jeg ikke, jeg ser i hvert fall det er litt sånn score-ting og sånt. Jeg vet ikke hvordan jeg skal få mer liv, da.
Det er kanskje litt dumt, men nå skal jeg godkjenne med masse peng. Jeg vil ha penger! Åh, se på den der! Åh, så flotte skapninger de er i her nå. Sånn litt nye skapninger. Ok, greit. Åh, se på kartet! Er det sånn her noe kart at det viser hvor det er... hvor det er personer og sånt da? Nice. Vi ser da. Nå skal jeg bare selge masse wood. Det kan jeg gjøre. Nei, det kan ikke. Guys, jeg får bare stå og selge og selge og selge her da. Ok, dette kan ta en stund, men det gjør ingenting. Det gjør ingenting. Jeg håper, altså det er jo penger jeg har lyst til å tjene. Så her fortsetter jeg å tjene peng. Jeg vil ha peng. Kom igjen, jeg vil ha penger. Jeg liker penger. Kjedelig å klikke så mye, da. Men det er like å se på med disse villagerne. Eller... beboerne. Jeg må være kanskje drepe sauer. Det begynner kanskje å bli natt. Ok, det er nok. Det er nok. Jeg vil kanskje... Oi, oi, oi. Det begynner å bli natt. Det begynner å bli natt. Jeg vil ha en seng. En skilpadde. Skilpadde er redd med. Gjør ingenting. Gjør ingenting. Gjør ingenting. Wow. Åh nei, jeg har ikke seng. Ok. Men jeg tror kanskje jeg sier det nok for denne gangen. Og så får jeg finne meg en seng og sånt, eller noe sånt etterpå. Så snakkes vi til neste gang. F-Y-F-Heia! Over og ut. Ha det!